da, folkens. Da skal Toralf Maurstad begraves. Jeg kjenner deg igjen som karen, sjefen, direktøren I Hotel Cæsar. Yndlingsbramme til mora mi på 2000-tallet. Folk sier at jeg minner veldig mye han Loke I Hotel Cæsar. Han med sånn hestehale, nå jeg håret opp, men jeg hadde det ned, så minte han Loke, han I Hotel Cæsar, han slemme skurken. Alle trodde det var meg. Men det ikke meg. Jeg meg. Og han meg. Nei, han seg. Men folkens, kan vi få litt hjerte nå I chatten I kommentarfeltet her? Et lite hjerte her for Toralf Maurstad. Han ble faen steike meg 95 år, altså. Tenk på det. Og helt ærlig, folkens, jeg synes faktisk til og med at Toralf Maurstad ser yngre ut enn en Mutsa. Altså, kanskje ikke akkurat nå, da. Nå han jo død. Men I hvert fall, rett før han døde, så mener jeg Toralf Maurstad ser yngre ut enn Mutsa, Pondern Mutsa. Hvis du søker på Google hvem det veldig sånn fæl dame. Men ok. Så at, så et hjerte I kommentarfeltet. Husk, trykk også på min bio. Og trykk på det link-treet. Og join min Discord. Ok? Hvile fred, Toralf Maurstad. Og så må du ha det fint oppe I himmelen. Sant? Og være fred med deg. Takk. Gud, jeg snill, eller? Jeg det? Synes jeg snill, det?